I'm Yours, og det sang han Jason Mraz. Det er ikke bare på Sortland, det blir liv og røre i neste uke, for i Bø så startet vinterfiskuka. Men noen som har tyvstartet litt på vinterfiskuka, det er noen elever fra Steine skole i Bø. Og Kristina Jonsen, du er vår reporter akkurat nå hos Egil Kristoffersen og sønner i Jenskaret. Og hva skjer der nå? Du, her står vi i Jenskaret, og nå har vi akkurat vært og smakt på laks nede på kjøkkenet. Og med meg har jeg Johanna og han Glenn Martin fra 7. klassen på Steine skolen. De er tre klasser her ute i dag som får oppleve litt av det som foregår her ute. Og nå har de holdt på litt med en quiz. Det er ganske vanskelige spørsmål her. Men Johanna, hun har ganske styring på det her med laks. Hvilke forhold har du til laks, Hanna? Synes det er godt. Ja, dette er jo en slags sånn tjuvstart på vinterfiskeuka, så elevene får god kjennskap til laksen og lakseoppdretten her ute. De har vært nede og sett på produksjonslinja. Kan dere forklare oss litt hva som skjer der nede i produksjonssalen? De sløy fisk, og så tar de og, ja, det er egentlig det de gjør, og så pakker de det i eske med is, og så sender de det til andre land. Hva de gjør med fisken i andre land? De spiser. Er det sant at de spiser en rå noen plasser også? Ja, de lager noe som heter sushi. Har dere smakt det? Nei. Johanna har smakt det, sier hun. Ja. For dere er litt sånn, dere er ganske glad i laks, egentlig. Ja. Men jeg forstår det sånn at dere bruker å lage litt laks hjemme også. Nå ringer telefonen til Johanna, og kanskje det er han Arne. Du, Glenn Martin, hvordan lager man skikkelig laks til middag? Vi bruker å ha den ovnsbakt. Og så, ja, det er det vi gjør. Med litt rømme og litt purre og litt? Vi bruker ikke rømme og purre, vi bruker å ha potet og så grønnsaker. Ikke grønnsaker, jeg vet ikke helt. Men hva har dere lært om laks i dag, Hanna? Vi har lært litt om hvordan de har det i mæra, og hva som skjer når de kommer opp og inn i slakteriet. Mm. Hva som skjer med de når de kommer opp? Først så blir de renset, så får de, hvis de blir røkt, så får de sånn der salt- og sukkerlag, på en måte. Ok, men her står vi og ser i vinduet, vi ser faktisk mæren herifra. Det er, vet dere noe om hvor mye fisk det er her ute i fjorden? Det var jo bra mange tusen. Jeg tror kanskje det var noen flere millioner med fisk som svømmer ute. Så det er ganske stort anlegg. Jeg må innrømme, jeg har ikke vært her selv og sett, så det var litt spennende. Men kjenner dere mye til hva som skjer med fisken i Bø sånn til vanlig? Nei, jeg vet ikke. Hvordan liker dere? Er dere glad i ferskfisk, for eksempel? Ikke så veldig mye. Nei, det er laks og tingene. Ja. Ok, men da skal elevene videre på neste post. Nå har de lært å lage mat, og de har vært nede i produksjonssalen og sett, og nå skal de videre og snakke med hun, Eva Kristoffersen, og få vite litt om hva som foregår i selve mæren. Så da setter vi tilbake til deg, til Ivar, og så snakkes vi litt senere. Ja, takk skal du ha. Det var artig å høre ifra Jenskaret, og vi skal følge med elevene der videre utover helt frem til klokka 12. Så tilbake til Kristina Jonsen, det blir det om ikke så veldig mange minutter direkte med oss ifra Jenskaret. Men vi skal vel også... Ja, vi står jo litt imellom store fjell og berg her, så det er jo litt vanskelig å få inn signalene her, men nå er vi her. Og jeg har med meg en dame som heter Veronica Rabben, og hun er kontaktlærer for 7. klasse. Nå har hun vært rundt på anlegget og lært litt og fått litt nye inntrykk, men dette er jo bare starten på vinterfiskeuka, og det er jo et stort opplegg på skolen. Kan du fortelle litt om hva som blir å skje? Ja, vi startet jo allerede mandag denne uka og hadde besøk av Kine Jonsen, som jobber ute i blokken med havbruk der også, senteret de er der. Så er det besøk i dag her i Jenskaret, se på slakteriet, smakt mat har vi gjort. Og, var det god mat? Var veldig god mat. Det var nydelige lakseruller som Vanja Sommerseth hadde laget.
Så fortsetter vi i morgen, så skal vi ut. Vi skal opp i lavvoen med skolen og lage litt laks. Hvis vi får muligheten til det, så skal vi også prøve å dissekere litt fisk. Ja. Og så videre da, så skal vi neste uke skal vi jobbe med Lofotkista og fiske i gamle dager. Vi skal på flere bedriftsbesøk. Vi skal til Nergård og Stokko. Vi har planer om å stikke innom Sortland videregående og se litt hva tilbud de har. Og så skal vi ha oppsummering og en framføring av noe slag. Vi har ikke helt peilet ut kursen, men... Det var mange store øyer så nede i produksjonssalen. Tror du elevene fikk seg en liten opplevelse der nede? Jeg tror det var mange som fikk seg en liten aha-opplevelse, ja, det var det. Og særlig der, så det var en sånn stor, ja, for meg så det ut som en turbin, altså der de lå på vent, laksen, og hadde litt spasmer. Og der var det noen av jentene som hylte veldig. Men ja, jeg tror det var mange. Laksen ble knertet der, rett og slett. De så ut som de ble knertet for meg. Ja. Og så videre gikk det ned i produksjonsbanen og ned i kassen og blir kanskje slaktet i mellomtiden også. Ja, vi startet jo i feil ende vi da, for det at i forhold til bakterier og sånn, så ble vi lært at vi skulle starte i feil ende, så vi startet der som det var renest, og så bevegde vi oss til det der det var mest skjetten til slutt. Ja. Ja. For dere måtte ha full oppakning med hyr og plastsokker og alt det. Ja, det var en plastkåpe, og så var det på å ha trekk over skoen, og så var det en fin caps på hodet. Ja, ja. Det kledde du veldig godt. Jeg synes det tok meg bra ut, ja. Ok, men har du, hva har elevene lært i dag egentlig? Ja, jeg tror jo, for det første så tror jeg de har lært at vi har en lakseoppdrettbedrift i Bø. Det tror jeg ikke alle var klar over. Og så tror jeg jo at ja, de har fått sett hvilke muligheter det finnes til å kanskje komme tilbake hit og, og jobbe i Bø. Så har de blitt litt bedre kjent med laksen og hvordan den opptrer. Og så har de jo fått smakt laks også. Nå var det ganske mange som hadde smakt fra før, men ikke alle, så de fleste tok i på lakserulade. Så det var rett og slett mange som fikk seg en ny smaktopplevelse på hva man har her i Bø. Ok. Så, men kan dette ha noe å si for yrkesvalget til elevene fremover? Jeg håper jo det. Jeg er jo selv kommet tilbake til Bø, så jeg håper jo at mine elever også skal det. Ut og oppdage litt og komme tilbake. Ok, da takker vi jo Veronica for at hun var med oss på lufta, og så skal vi bevege oss videre i programmet. Ja, du kommer tilbake. Det er spennende å høre det som skjer, og du har kanskje mer å kan by på etter hvert. Ja, ja, hvis dere får bare holde enig, så skal vi vise dere litt mer hva som foregår her ute. Men hvis jeg har hørt rett, så er det altså sånn at de her elevene, de skal få med seg noen godsaker fra Gjenskaret, og ja, så skal de prøve seg på å få lage noe god mat oppe i lavvoen i morgen, altså. Ja, de får rett og slett med seg fisk, så de skal tilberede i morgen og lage grillpakker, var det ikke så bra? Vi skal lage laks i folie. Ja, så det blir god lunsj i morgen. Jeg ser frem til det, ja. Nå står vi og ser på Vikanøy, så kommer inn gjennom fjorden her. Det er et vakkert syn, det er så idyllisk godt. Det anbefales å ta en tur ut hit. Se på Vikanøy, du, og så skal vi... Ja, havørna og alt det. Kurt Nilsen med den gamle dansen. 5., 6. og 7. klasse ved Steine skole, de har nå vært et par timer på besøk hos Egil Kristoffersen og sønner i Gjenskaret, og Maria Bunn bedrift, unnskyld Kristina. Kristina. Du er ikke den første som tar feil. Vi skal si Kristina Jonsen. Ja. Bunn bedriftsbesøket å ta slutt. Ja, vet du, nå har de akkurat forlatt, så her er det stilt og rolig, og det har vært en ganske hektisk formiddag nå for Eva, tror jeg. Og vi setter jo her og tenker litt over hva vi har opplevd i dag, og det er jo, ja, dette er jo det er jo den største bedriften i Bø, en av de to største, kan man si. Så vi har snakket litt om rekruttering og litt om, ja, hvordan inntrykk de elevene har fått med seg videre i dag. Og kan du fortelle litt om det dere har lært deg i dag? Ja, vi har jo delt ungene inn i tre grupper og prøvd å få de, håper jeg, fortelle litt om hva vi gjør, la de få se hva vi gjør, og få smake litt på hva det er vi produserer. Eller egentlig et lite sideprodukt, for de har smakt røyka laks, og det er ikke noe som vi selger i stor skala. Nei, for vinterfiskeuka, da er det jo hovedvekt på skreien.